Yeah, that body's a blessing, girl. I ain't trying to pressure her. Hjertelig velkommen til en helt ny video. I dag spiller vi en melding faktisk, nå leser chatten her. I dag spiller vi en Strong Games spill, spiller på Strong Games. Nei, Isa det er det å spille på, og det laget av et eller annet fyr. Jeg vet ikke hvem som laget det her, det husker jeg ikke nå. Det Pedro eller noe sånt, tror jeg. Han heter, litt usikker. Ja, vi kjører egentlig på i gang. Vi kjører, nei, det kan ikke prate. Vi kjører egentlig i gang med en ny eskevare, og håper vi får noe bra. Dette er episode 36, tror jeg. Jeg ganske sikker på 36. Jeg håper det er 36, ikke jeg driter meg ut nå, men ja, vi finner hvertfall ut om det er 36 eller ikke. Det, ja. Ok, vi kjører på her. Fuck, ikke våpen. Ikke våpen. Ikke våpen. Ok, så jeg er veldig redd nå, for jeg vil ikke sperre inn her. Vi har en teammate. Access er team med oss. Vi har full rustning. Bare lute her fort som mulig nå, for jeg vil ikke få bli støkken drikk. Ok, våpen. Nice. Ok, så nå er det... Nå er vi stekt her, nå er vi veldig stekt, ok, nice, forgynns. Ok, så... Jeg vet ikke, jeg har ikke noe å snakke om, tror jeg, i dag. Jeg er litt usikker, men vi får egentlig se. Jeg tenker vi bare kan kjøre på å spille et vanlig Svalium, så sjekker hvordan det går. Jeg har fått veldig mye motivasjon i siste etter YouTube. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg har liksom sett på andre YouTubere, fått veldig mye inspirasjon eller motivasjon fra dem, og så har jeg egentlig hatt en ganske bra IRL nå, så... Få litt motivasjon, oi. Få litt motivasjon av det. Så egentlig, jeg bare kjører på, lager videoer, og... Det som er at jeg får også litt motivasjon av det her nå, for at... jeg har jo alle de nye hundrene liksom jeg har nådd da. Alle for eksempel 100, 200, 300, 400, 500. Har jeg nådd en gang først, så er det kanskje så moro liksom. Men nå da, nå når vi 600 nå veldig, veldig snart. Jeg recorder den her på en fredag eller lørdag. Jeg recorder den her samme dag som kvinnen min kom ut. Kvinnen min kom ut for dere i går da, så... Ja. I hvert fall, det er i hvert fall det, så det er liksom mye morsommere for meg å nå 600 siden jeg aldri nådde følelsen min, og nå for eksempel 500, for det har jeg jo nådd før, så jeg har gått inn her noe med det, at jeg faktisk ser at jeg kommer til å nå nye ting snart, og det er i hvert fall litt moro, og spennende, og egentlig, så, ja. Ok, så vi er team med Access. MSG, Access, hvor er du? Han recorder også, folkens, eller jeg kommer til å linke kanalen hans ned i beskrivelsen. Så da må jeg gjerne sjekke ut han, hjelp han til... eller bare gå og sjekke ut han egentlig, han er på 50 og noen subs nå, så... Hvem vet, jeg vet ikke om hvor mye vi kan klare hjelpen, men... ja, vi vil bare prøve, bare sjekke ut kanalen selv, føle for det, og... Jeg vet ikke om han har noe videre enda, men han har... han recorder for noe også han da, så... Ja, vær det morsomt hvis jeg kunne sjekke ut han da, kanskje abonner på meg, hvis du synes det var... Bra videoer, eller synes det er så spennende å følge med på han, så ja. Ok, så nå kommer vi oss videre her nå. Jeg merker at jeg har ganske bra FPS nå, så jeg bør ikke klage. Jeg bør ikke feile så mye. Skal jeg ta den her. Kaiden her. Kom hit da. Kom hit, skal vi ta deg. Far Simon. Ok, og... Ok, nice. Fikk i hvert fall han. 5 points. Nice. Texturebacken jeg bruker i min her er The Hunters. Så det er, kommer til linker, den ligger i beskrivelsen. Jeg er ikke så flink til å bytte resource packs egentlig. Jeg bruker egentlig det samme hele tiden. Men skal prøve å... Jeg skal laste en ny resource pack nå også etterpå, tenker jeg. Så jeg håper det blir i hvert fall bra. Det var noe morsomt jeg kunne prøvd litt med det, og ja. I hvert fall, folkens, jeg har lyst til å sjekke, har dere lyst til å se Bloons-video? Jeg kan lage en Bloons-video nå, jeg tenker jeg skal lage en Bloons-video nå etterpå, eller i morgen. Etter jeg har redigert den her, skal jeg lage en... han døde han, ja. Ok. Ja. Ja, i hvert fall da, jeg skal prøve å lage en Bloons-video, tenker jeg. Jeg skal sjekke hvordan dere tar imot den. Jeg husker ikke hvordan dere klarer å... Eller hvordan dere kommer til å ta imot den, men det... Ok, han der vil teame, så tenker jeg vi kan like å ta teamen. Team versus team blir det da. Ok, så jeg kan prøve å hjelpe han her nå. Jeg har ikke noe til å møte egentlig. Oi. Spis. Og så er det jeg som er så dårlig eskende. Det er første game mitt i dag. Eller det er det andre faktisk. Jeg ble spawnkillet i det første jeg tok, men... Ok, så jeg kan prøve å ta turnaround på den her nå.
Ok, så er det stille når jeg hører mamma, når mamma ligger holdt på utenfor her. Ok, så han begynte å slå meg, han. Takk. Ok, så det står for det har skjedd noen tekniske problemer der, men jeg går inn. Ok, så Dia. Jeg spør om han har Dia. Har han Dia? Kanskje han har det? Ok, han hadde ikke det. Det var synd. Vi må prøve å finne bukser han. Vi må finne bukser til deg. Kom her, jeg har noen bukser her borte, tror jeg. Ganske sikker. Mot TNT. Hvis han kan følge til meg, kommer du? Yes, det gjør det. Flott. Ok, nice. Oi. Nice, ok, så ta de, ta det. Ok, så han ble wrecked. Easy. Easy noob, nå da. Det var ganske bra spilt av meg, synes jeg. Fikk tatt han. Yeah. Jeg bare slengte den her, så ferdig, jeg ikke trenger det. Eller den iron trenger, ok. Ironen. Jeg må lure på om jeg kan få iron tilbake. Slå min FNS. Hadde han den iron? Kan jeg få en iron kanskje? Ok, takk, nice. Da kan vi lage to FNS'er. To FNS'er. Gjør vi en sånn til han, og så en sånn til meg. Nice. Ok, så hvis vi kjører på her nå. Rekk, BTV. Ok, så er det faktisk sånn at visilen er litt rar, men det er at jeg synes alltid vinene mine blir rare, eller en rar grunn, men folk liker det, så det er ikke det viktigste. Ok, så vi må prøve å finne, finne ut noen folk her. Jeg beklager også veldig mye fordi det skjedde liksom mamma min kom inn i rommet, og så måtte jeg bare få ut fortest mulig. Ok. Vi må gå og samle. Vi må gå og samle. Kom. Ok. Rod. Har han Rod til meg? Jeg tror ikke han, okay, han hadde ikke Rod til meg, tror jeg. Vent, her er en fyr. Likket at du sa jeg kunne at du var bedre enn meg. Oi. Du. Hjelp. Teammate. Where are you? Åh, shit. Nei, åh, sær. Spis. Ok. Hvem er det, da? Ok. Ok, nå må vi spille taktisk her. Jeg er så dårlig, vet du. Jeg beklager litt, jeg er så dårlig, men det... Sånn er det bare. Åh, tuller du? Oh my god, åh. Ja, ja, GG. Folkens, jeg føler det ble video også. Jeg følte jeg fikk gjort en del. Jeg følte jeg fikk snakket litt rann. Jeg følte jeg fikk, ja, vi tok ut, vi fikk 3 kills. Vi tok først ut han ene teammaten, så døde vi selv. Og ja, vi fikk ganske bra game. Vi teamet med en fan. Jeg tror jeg vet ikke om du er fan, jeg. Og så teamet vi Maxis, han rekordet han også. Men jeg vet ikke om han kanskje ikke legger på han død så fort, men men i alle fall, jeg håper det ikke tiden, beklager for at jeg ikke kom til death, eller jeg kom til deathmatch da, jeg var tredje mann som døde. Eller jeg var fjerde mann som døde, så jeg kom til deathmatch, men sånn, så, på en måte så gjorde jeg det ikke også, men ja, jeg håper det ikke likte videoen, det er vanskelig å rekorde på iPad, ja, så jeg må også bare legge ut, men ja. Tusen takk for at du så på videoen her, gjerne legge en like, klar i 40 likes, blir veldig glad, og abonner på hvis du ikke har gjort det før, folkens, så ses vi neste video. Tusen takk for at du så på.